Hei sann, Lars Morten her, designersofall.net. Nå skal jeg prøve å vise deg hvordan du lager en enkel 3D-boks. Det kan være veldig kult hvis du for eksempel skal selge et produkt og ikke gidder å ta bilde av DVD-en du skal selge, eller hvis du har et CD-cover som du gjerne vil se hvordan ser ut på en eske, for å si det sånn. Så da kan vi egentlig begynne. Det første jeg gjør, vi lager jo et nytt dokument her, og den velger du egentlig selv hvor stor den skal være. Jeg tar den på 800 ganger 800 og 72 dpi. Vi trykker OK. Det andre som jeg gjør her nå, det er å lage en bakgrunn som skal se litt fancy ut. Så da lager jeg et nytt layer, som jeg kaller for gulv, eller nedre del, eller whatsoever. Jeg bruker bare Rectangular Tool og drar enkelt og greit bare en firkant med å bare fylle den med svart. Og jeg lager et lag til. Skal vi se, plusser på bitte litt her, så den tar litt over i stedet for. Og den fyller jeg også med en farge. Så der. En ting det går an å gjøre, du kan legge på for eksempel en gradient overlay. Og da pleier jeg å ta så det svarte begynner inn i hjørnet. Inn i hjørnet og inn i hjørnet, men ved streken. Så drar jeg den bare litt grann for å få en litt dybdevirkning. Og det samme gjør jeg her. Og her tar vi den også motsatt. Og drar den over, så man får en liten dybdevirkning. Du kan også bruke andre farger her, så jeg tror jeg prøver med en litt blåaktig. Den kan jo for så vidt gå over i hvit. Og så kan jeg heller prøve å blende den litt, så jeg får en litt mørk, fin bakgrunn. Jeg og blending modes, sånn, vet du. Hver gang jeg sitter og leker med blending modes. Ok. Kan vel dra ned opacity bitte litt grann. Sånn. For å egentlig få folk til å se på objektet du skal ha i midten, så pleier jeg å få lyset til å føre dem til senter. Så da bare merger jeg bakgrunn, eller bakveggen, og et tomt lag. Så bruker jeg Burn Tool. En veldig stor brush. Nå har jeg den på 473. Exposure kan du egentlig gjøre som du vil med. Kommer an på hvor mye du vil ha ned. Så er det vel egentlig bare å tegne en sirkelaktig. Ta den litt til. Sånn. Vi kan også, for å få en enda mer virkning på gulvet her, så kan vi slenge på en outer glow. Setter den til normal, og så setter jeg den på hvit. Og her drar vi egentlig bare sizen veldig mye opp. Og drar ned opacity-en. Sånn, da har vi for så vidt en liten, smådårlig flate her. Ok, så er det over til boksen. Det første jeg pleier å gjøre, det er de fleste boksene som jeg lager, de er vel egentlig, du ser rett på, og så ser du dem litt fra skrå. Det er mest sannsynligvis litt feil, men det er vel den måten jeg skal vise dere nå. Så da tegner jeg først en firkant med Rectangular Tool. Så drar vi den øverst. Skal vi se. Og den kaller jeg for front. Og den fyller jeg også med en farge. Vi kan ta en farge som skiller seg ut fra alt det andre her. Sånn. Og så finner jeg en farge som er lik fronten, bare litt mørkere. Som vi skal ha på kanten. Og da pleier jeg bare
Og mens vi fortsatt har seleksjonen valgt, så holder jeg alt inne og fjerner en del. Og her nå så lager vi et nytt lag igjen. Den kaller vi bare for venstre. Og jeg fyller opp den med litt mørkere grønn. Og setter den i ett her. Vi trykker Ctrl T. Og ups. Holder Ctrl inne mens vi tar det midterste punktet. Og her kan vi egentlig velge hvilken vei boksen skal stå, hvor stor boksen skal være. Og jeg tar den her. Vi kan ta den der vi. Og jeg trykker på Enter. Og alt nå så ser vi at det begynner å minne om en boks. Så nå da så tenker jeg at vi bruker samme farge som vi har på siden, på toppen. Og det er ganske enkelt. Det første jeg pleier å gjøre, det er vi tar venstre her, holder alt inne og kopierer den over på den siden. Så markerer jeg boksen, frontboksen her ved å holde kontroll inne og trykke på bildet, så markerer du hele boksen. Og da har vi en seleksjon som er boksen. Og vi skal ha vekk bakgrunnen her, eller den flippen der. Så jeg kjører den litt over på siden, og velger høyre, og vi pusser egentlig bare ut. Så nå har vi to linjer å gå ut ifra, nå vet vi at fra ditt til ditt, så er det helt vannrett. Så her nå da, så er det bare å velge toppen her med Rectangular Tool, og vi drar den helt over på andre siden. Vi lager et nytt lag, som jeg bare kaller topp. Og vi kan fylle den. Og her nå så pleier jeg å ta topp og høyre. Merger jeg dem to i sammen, så den heter topp. Og nå da kan du endre fargen på den, skal vi se. Nå er den hel. Da må vi gjøre det samme her som vi gjorde på boksen. Her nå så holder vi kontroll inne og trykker på ikonene til venstre. Da lager den en markering som er rundt venstreveggen her. Vi velger topp og trykker på delete. Og da ser vi at den er bedre. Og her nå får vi en liten bug. Det er vel enkelt og greit, bare å ta Ctrl T og dra hele boksen bittelitt rann. Zoom enda mer inn da vel. Et bittelite hakk. Og trykker OK, så kan vi for så vidt fjerne de to små bugsa der. Sånn, og her begynner vi å nærme oss et resultat av en boks. Toppen her nå kan vi også markere, og vi kan jo ta en enda mørkere farge hvis du vil det, eller hvis du vil ha lyset fra oversiden, så kan du også ta den er lysere oppå. Så her nå så har vi for så vidt laget en ganske simpel boks. Og også her, ved hjelp av gradients, så kan du få litt dybde. Så da går vi inn på Layer Properties på for eksempel venstre. Velger Gradient Overlay. Og finner en cirka samme vinkel som veggen har. Nei, vi tar den egentlig bare på 180 vi. Og bare dra ned opacity til rundt 10-20 rundt der. Bare for å få en litt dybdevirkning og en litt lyseffekt. Det samme gjør vi på toppen, gradient, den står jo på 90 grader, og vi setter den også til rundt 20, ok. Du kan også gjøre det samme på fronten hvis du vil det.
Bare for å få litt fargeforskjeller rundt omkring. Nå så har jeg ikke tenkt så veldig mye på lyset, så nå kommer jo egentlig lyset her bakfra, så det blir litt feil. Så vi prøver heller å få det lyset fra opp til høyre. Der. Vi kan jo bare sette den på 45 grader, så vet vi at den er 45 grader. For oss å få lyset opp til høyre nå, så kan du gå inn på Gradient Overlayen og også gjøre det samme her. Sette den på 45%. Men her ser vi at den blir litt ekstrem. Så jeg finjusterer den egentlig for hånd, bare for å få litt skyggevirkning, at det ser ut som lyset kommer oppe fra høyre. Ja, den så vel grei ut den. Og vi får gjøre det samme på venstre. Da får vi rett og slett bare speilvende den. Sette den på null. Ok, så her har vi laget vår første boks. Hvis du videre nå vil slenge på litt teksturer på siden og sånne ting, så kan du bruke den forrige guiden, eller en tidligere guide jeg la ut, med vanishing point. Så får du nøyaktig riktig vinkel og dybde på det du legger på. Hvis du nå vil også ha speilbildet i bånd, så pleier jeg egentlig bare å dra en spansken og velge alle lagene her. Og først så lager jeg en ny mappe, som jeg bare kaller for boksen. Og da drar jeg alle de lagene inn i boksen. Og så tar jeg en kopi av boksen her. Velger de tre, og merger dem. Da har vi hele boksen her på et eget lag, som jeg velger her nede, trykker Ctrl-T. Nå er vi i Free Transform, høyre musknapp og Flip Vertikal. Og her nå så har vi egentlig bare snudd boksen på huet, og vi kan sette den så den går i ett her nede. Her skal den treffe, så da drar vi den bare dit. Og vi går på boksen vår her igjen. Vi må mest sannsynligvis bare lage en kopi til her. Kopi av boksen. Og jeg merger dem også. Så har vi egentlig bare en boks som jeg kan markere rundt. Og her ser vi denne markerte boksen. Og jeg skjuler boksen copy 2. Og den kaller jeg for speilbildet. Da. Speil. Sånn, og da gjør vi det samme som vi har gjort de andre stedene, og bare slette etter at vi har markert boksen. Og her har vi nå en identisk boks under som den over, som vi bare setter ned opacity på. Skal du ha teksturer, bilder og sånne ting på boksen, så må du gjøre det her til slutt. Og da markerer jeg egentlig alt her nå, og plasserer den akkurat hvor jeg vil. Så der. Ja, der har du vel for så vidt en boks. Hvis du vil ha boksen på skrå, så kan jeg egentlig anbefale å gå på View og Show og Grid. Eller kontroll, og det tegnet der. Det tegnet der er tegnet som er ved siden av æ på tastaturet ditt. Og her da, så lager du deg en boks ut ifra grids, at du er sikker på at du får nøyaktig riktig vinkel på alt. Men det gidder ikke jeg å gå inn på nå. Nå har jeg i hvert fall vist deg hvordan du lager en ganske simpel boks i 3D,
i Photoshop. Det ser ganske kul ut. Og det gjør seg veldig godt når du har en bakgrunn. Uten bakgrunn så ser det ut som en Det ser fortsatt ut som en boks, men med en bakgrunn, simpel, enkel bakgrunn, så kan du få mye kulere effekter og et bedre utgangspunkt. Så får du ha lykke til med boksinga.